Hver eneste morgen så våkna jeg med et håp om at i dag skal vi fortsette. I dag skal vi gå på skolen. Og så var jo skuffelsen da stor. Hver gang det ikke gikk. Noe av det viktigste mamma gjorde var jo å insistere på at jeg skal gå på skolen. Ufrivillig skolefravær, eller skolevegring som det ofte kalles, er et problem for stadig flere barn og unge i Norge. Med meg for å snakke om dette temaet så har jeg med en ekspert på området, nemlig fagansvarlig i Bufdir, Daniel Collett. Og så har vi deg, lærer og komiker Sofie Frøysaa, og din mor Ellen Frøysaa. Hjertelig velkommen til dere. Tusen takk. Jeg vil starte med deres historie. Dere opplevde at Sofie ikke klarte å gå på skolen. Hva skjedde? Jeg hadde jo egentlig veldig lyst til å gå på skolen, men fikk det ikke til på grunn av psykiske lidelser som det tok veldig lang tid å oppdage. Og det er derfor jeg liker begrepet ufrivillig skolefravær godt, fordi at det oppleves som nettopp ufrivillig. På ungdomsskolen så trivdes jeg veldig godt på skolen og gjorde det bra på skolen. Likte veldig godt å gjøre lekser og trivdes både faglig og til dels sosialt. Men det var først på videregående jeg begynte å streve med ufrivillig skolefravær. Og nå som jeg ser tilbake på det, så er det jo ganske greit å se hele bildet. Den gangen føltes det kaotisk, uoversiktlig, veldig vanskelig da å forstå hvorfor jeg ikke klarte å gå på skolen. Grunnen til at jeg strevde med ufrivillig skolefravær er fordi at jeg ikke hadde fått utredet de diagnosene jeg har. Det tok veldig lang tid å få riktig hjelp. Hvilke diagnoser var det? Jeg har Tourette syndrom, og jeg fikk ikke påvist det før jeg var 18. Så det gjorde jo skolegangen mye vanskeligere. Og fordi jeg opplevde mobbing også, så ble skolen et utrygt og vondt sted for meg å være. Mm. Og så opplevde du jo også å utvikle OCD, ja. Som ble et veldig stort problem etter hvert. Det er jo også viktig. Det er viktig. Mm. Og den gangen så visste ikke jeg hva OCD var for noe. Jeg visste ikke hva Tourette egentlig var. Det eneste jeg hadde hørt om Tourette, eller som jeg trodde Tourette var, er å banne i tid og utide. Mm. Mest utide, da. Det tenker man. Så det var det eneste jeg hadde hørt om Tourette. Visste jo selvfølgelig at jeg hadde mye tics, for det er grunnsymptomet til Tourette, altså vokale og motoriske tics. Men det var jo ikke noe vi snakket om. Altså, den gangen så ble det kalt uvaner. Jeg husker det var en lærer som sa det til meg også, at jeg ser du har noen uvaner, men du kommer sikkert til å vokse av det. Dere har jo skrevet bok om historien deres. Jeg tenkte du kan jo lese et utdrag fra den boken. Ja, og teksten min i denne boka her er basert på dagbøker som jeg skrev den gangen, da jeg gikk på videregående. Så det jeg skal lese nå er fra jeg var 16 år. Nå skulle jeg egentlig vært på skolen og hatt norsk. I stedet ligger jeg i senga. Det er egentlig ingen nåde for meg nå. Jeg har fått varselbrev om stryk i alle fag. Mamma maser fortsatt hver dag om at jeg må gå på skolen. Du må ikke kaste bort talentene dine. Vær så snill og gå på skolen. Hun spør hele tiden om jeg kan forklare hvordan jeg har det, hva som er galt og hva som skal til for at jeg kan få det bedre. Jeg prøver jo å forklare, men hvordan skal jeg vite hva som er galt når jeg ikke vet hva som er rett? Mamma sier at det kommer til å bli bedre, som om det er noen trøst nå. Og hvordan kan hun vite det? Hva om det ikke er sant? Hva om det blir verre? Jeg vil bare spole tiden fremover, sånn at jeg kan finne ut om det faktisk kommer til å bli bedre, om det er verdt å vente på. Ja. Vi skal snakke litt mer om deres historie senere, om hvordan dere kom ut av denne situasjonen. Men vi må ta med oss fagansvarlig også. Daniel, er Sofie og Ellens historie, er det en typisk historie? Mm. Ja. Jeg synes det, som Sofie beskriver det og bruker begrepet, så har hun jo ønsket å gå på skolen og ikke fått det til. I alle de sakene som jeg har vært borte i, så,
Så har det vært veldig likt akkurat det, altså. Og så har det vært litt forskjellige grunner til at de har vært hjemme. Det kan være psykisk uhelse, sånn som du beskriver. Og sånn som du beskriver at det var vanskelig å vite, eller at den ikke fikk diagnostisert det. Men også gjerne en sånn hendelse, som du også beskriver i forhold til den mobbinga, at det ofte har vært en greie som var liksom utløsende, gjerne, i alle fall i de der litt mer langvarige skolefraværssakene. Mm. Men hva er de vanligste årsakene da, til skolevegring? Ja, altså du sier skolevegring igjen, og det er fint. Vi kan jo diskutere det litt. Og det er kanskje den vanligste årsaken, for det er altså sånn at det på en måte knytter opp mot en slags vegring, en slags angst knyttet til det å gå på skole. Men hva som ligger bak det igjen, er veldig mye forskjellig, og det kan være mange forskjellige ting. Det kan være øvrige ting som handler om hjemmesituasjonen, eller at skolen har en sånn derne, en type praksis som i faktisk liksom egentlig ekskluderer elever, som vi har sett. Hva slags type praksis? Ja, altså sånn, og akkurat i denne timen så kan du være ut. I de groveste så har vi hatt eksempler der elever har fått lov til å sykle runder rundt skolen akkurat i de og de timene, sånn at de kunne få litt ro. Men vi kan jo snakke litt om begrepet da, fordi jeg har brukt skolevegring selv, og er jo det jeg er vant til, men du vil ha ufrivillig skolefravær? Nei, men det er mange som bruker det begrepet. Men personlig så liker jeg ufrivillig skolefravær bedre. Jeg synes det er mer dekkende, nettopp fordi at det fraværet oppleves som ufrivillig. Jeg tror ikke det er noen som frivillig isolerer seg, eller som faller utenfor. Jeg tror de aller, aller fleste ønsker å være en del av fellesskapet. Og så synes jeg at skolevegring legger for mye vekt på individet, heller enn å se på systemet, eller se på omstendighetene rundt, da, som gjør at eleven ikke kommer seg på skolen. Så jeg synes at ved å snakke om ufrivillig skolefravær, så starter vi riktig ende da. Ja, da ligger vi fokus på skolen og systemet, og ikke, ja, ikke eleven, ikke eleven. Individet. Mm. Nei, jeg solgte det. Bra, takk. Og det er sikkert veldig mange som ser på, som lurer på, når blir dette fraværet for stort? Når er det man skal bli bekymret? Og da tenker jeg, spørre deg, Ellen, når ble du bekymret? Det var jo sånn som Sofie fortalte i stad, at det, altså, hun likte å gå på skolen, hun gledet seg til å gå på skolen, hun hadde mange venner, var sosial, var med på masse aktiviteter utenom skolen. Så for meg så ble det et sånt veldig sånn klart skille, da. Eller det gikk litt gradvis, selvfølgelig, og fra begynnelsen så tenkte jeg skulk. Rett og slett. Det gjorde jeg. Og det var før jeg ordentlig oppdagde dybden og så liksom, var at dette er noe større. Dette handler om noe mer. Så min bekymring, den begynte når det, altså en og annen dag. Sånn er det jo, sånn kan det være for meg. Sånn kan det være for oss alle. At vi har lyst til å være hjemme enda. Fordi om ikke man er ordentlig syk, ikke sant? Ja, men du går på jobb, ikke sant? Men hvis du slutter å gå på jobb, så ville noen bli bekymret, og sånn var det med Sofie. Og når det begynte å bli flere dager uten at hun hadde feber, uten at det var oppkast, uten at det var, og vi gikk til, selvfølgelig oppsøkt fastlegen, og fastlegen fant ingen somatiske årsaker til, og det var veldig sånn udefinerte vondter. Og jeg skjønte at disse vondtene, de handlet ikke om, de satt ikke i kroppen, men de satt helt andre steder i Sofie. Du finner ut av det, eller hjalp Sofie deg på vei? Eller var det sånn at du holdt deg for deg selv, og det var vanskelig å komme igjennom? Begge deler. Ja. Ja, vi snakket jo mye om det, men det var jo enkelte ting jeg hadde veldig vanskelig for å sette ord på, for jeg visste ikke hva det het. Ja, så begge deler. Ja, for det er veldig mye av tiden den gang når det utviklet seg. Det er veldig sånn, når jeg tenker tilbake på det, så er det en sånn, en form for panikkfølelse som bare vokser og vokser og vokser. For hver dag, når dette øker på,
og jeg skjønner ingenting, jeg kjenner ikke igjen mitt eget barn, og samtidig så skjedde jo dette i puberteten. Og da vet vi jo at det er masse hormoner som herjer i kroppen, og hva er hva? Er det bare det? Bare det? Ja. Og du utviklet et sånt akneproblem, du synes selv at du hadde veldig mye, men det er det jo veldig mange ungdommer som har. Mm. Så det var veldig vanskelig å vite hva som var hva. Så for min del så kjente jeg på en sånn utilstrekkelighet, for jeg spurte og grov hos Sofie for å prøve å finne svaren, men jeg skjønte og forsto at hun gir meg ikke det hele svaret. Her ligger det mye under. Og da begynte jeg å gå i alle irrganger i meg selv, fra å egentlig å være en ganske sånn mine barn har det bare greit, og her fungerer ting, til å begynne å tenke, hva er det jeg har gjort feil? Er det valgene jeg har tatt i mitt eget liv og drasset ungene med på? Er det noe hun ikke tør å fortelle meg, for hun er redd for å såre meg? For jeg skjønte jo at det var ting hun ikke klarte, eller ville. Jeg visste jo ikke, klarte eller ville fortelle. Sånn at det ble opplevdes nok i veldig stor grad ofte som mas fra min side. Finnes det en slags svar på hvor mange dager man det bør gå før man reagerer? Liksom, har det en slags tommelfingerregel? Jeg synes at den beskrivelsen din høres veldig naturlig og vanlig ut. Og så vil den alltid, den der usikkerheten du beskriver, rundt en dag, to dag, og så er du veldig sånn tydelig da på at en litt kjapt må liksom bli sikker på det en kan bli sikker på. Du sa ikke oppkast, ikke feber, ikke sant? Og så likevel tok hun med til fastlegen. Og at den gjør det ganske kjapt da. Jeg tenker etter en dag eller to er absolutt en dag eller to med hjemme, med litt sånn udefinert vondte, uten at hun har feber og oppkast. Jeg tenker det. Ja. Jeg tenker jeg vil gjort det, og jeg tror jeg vil anbefale det. Men hvis da legen sier at det ikke er noe, ja, ikke sant? Da bør man begynne å tenke, her kan det ligge noe ufrivillig skolefravær da. Ja. En gang, ja. Jeg har lyst til å si at i de historiene jeg kjenner, så er det akkurat noe som du beskriver. Ja. Ikke sant? En har lurt en dag, ok, så går fire dager på skolen, og så en dag til, og så det går ikke lang tid før de fleste foreldre kjenner i magen at dette her er det noe. Men det er jo veldig få barn som har lyst til å gå på skolen om morgenen når du vekker dem og sier, nå skal du lære deg matte i fire timer. Det er jo nesten normalen hjemme hos oss i hvert fall, at vi må tvinge dem opp av sengen og ut døra, nærmest fysisk. Vi er ikke så veldig bekymret likevel. Så når er det grunn til bekymring, og når er det ikke grunn til bekymring, er egentlig kanskje et bedre spørsmål. Jeg tenker du beskriver noe som er veldig normalt. Den kampen der, og det er en del av normalt foreldreskap, og det å være barn og skulle være med i samfunnet med opp om morgenen. Og. Jeg tror det også er viktig å se at det handler om hvorvidt barnet ikke klarer å gå over tid. Mm-hmm. Altså, jeg er helt enig at det er viktig med forebygging og ta tak i det tidlig. Og der kan man jo også bare bruke seg selv som utgangspunkt, ikke sant? Det er jo ikke alltid man er så keen på å dra på jobb, og at det er litt sånn vondt i vilja, gjerne sånn februar, og det sludder, ikke sant? Ja. Det er jo ingen som vil ut døra da. Men det er forskjell på, jeg er trøtt og har lyst til å ligge under dyna, og det å grue seg til å gå på skolen eller på jobb, fordi du vet at når jeg kommer dit, så er det utrygt for meg å være der. Jeg har veldig vonde opplevelser. Jeg hører ikke til, eller jeg har ikke nødvendigvis så mange venner å gå til, eller jeg opplever å bli erta eller mobba, eller jeg har disse underliggende plagene som jeg føler meg veldig alene om. Det er jo da vi begynner å se på at det er et problem, tenker jeg da. Ja, jeg tenker jo det der er kjempeviktig. Og som foreldre, også være veldig nysgjerrig på det, i forhold til om barnet ditt føler seg trygg på skolen. Og så synes jeg det er veldig lurt å kontakte kontaktlærer tidlig.
Og det tenker jeg terskelen skal være lav. Ja. Og så vil jeg bare si at noe av det viktigste mamma gjorde var jo å insistere på at jeg skal gå på skolen. For det verste som kunne skjedd er jo at mamma hadde sagt, ja, men det er klart, selvfølgelig, du kan bli liggende. Ikke sant? Ja. Ja, men det kan vi snakke litt mer om nå. Hva er det foreldre bør gjøre når de merker at barnet ikke klarer å gå på skolen? Hva hjalp for deg, Sofie? Sånn overordnet sett, det som hjalp mest er at mamma ikke ga seg. Og at mamma lyttet til meg og tok det på alvor og trodde på meg. Du har jo sagt mange ganger, mamma, at hvorfor skulle du si at det gjør vondt hvis ikke det er sant? Så jeg opplevde at mamma virkelig lyttet til meg, men du undervurderte meg jo heller ikke. Det var jo ikke en sånn, ja, stakkar deg, altså sånn. Og veldig handlekraftig. Altså, nå ser jeg at du har det vanskelig og tøft. Vi må oppsøke hjelp. Og det, jeg er jo veldig prisgitt å ha en mamma som har virkelig hjulpet meg og stått på for at jeg skal få den hjelpen som jeg har krav på. Selv om det tok jo lang tid, men å få den riktige hjelpen, altså, det tok tid. Men mange ulike institusjoner dere besøkte, eller ja. Jeg ble en kasteball i systemet. I systemet. Mm. Hva er det foreldre ikke bør gjøre, da? Ser du noen klassiske feil foreldre begår når de ser at barnet ikke vil gå? Sofie er inne på noen veldig gode ting, det med å ikke være alt for ettergivende, og liksom, å ja, selvfølgelig skal du være hjemme. Ikke sant? Det er på den ene siden. Også på den andre siden, så ikke bagatellisere, og så ikke den der, kom igjen, det er bare å ta seg sammen. Skjønte at dere har prøvd mye før dere fant liksom ut hva som var i veien, og hvordan dere kunne hjelpe Sofie til slutt. Hvilken rute ville du valgt nå? For det første så ville jeg jo, i og med at vår historie var sånn, eller Sofies historie var sånn, at hun hadde underliggende psykiske lidelser, som var Tourettes syndrom, og etter hvert utviklet OCD, så ville jeg fått henne kartlagt og fått henne diagnostisert veldig mye tidligere. For jeg så jo at Sofie hadde tegn til Tourettes syndrom allerede som treåring. Det så jeg, men Sofie bar ingen preg av at hun var plaget av det. Det var ingen, hun var sosial, hun var glad, hun hadde liksom... Så da tenkte jeg at nei, men jeg skal ikke dra henne til noen psykolog og få henne diagnostisert når ungen er glad og fornøyd. Og det er jo en litt rar tanke. Hva ligger det i det? Det ligger en fordom i det. Det ligger en fordom i at vi skal ikke stemple ungen vår med noe, men det var jo sånn hun var. Altså dette var en ting, og vi skulle heller ha ufarlig gjort det, og sagt at sånn er du. Og han har blå øye, og han har alt det der som er barnespråket. For å forstå annerledes sett. Og det burde jeg gjort. Ja. Så det er den ene tingen jeg ville... Så da kanskje vi hadde sluppet mye av all disse... altså, den runddansen som du senere måtte gjennom. Jeg hadde skjønt mer hva det egentlig handlet om. Og vi kunne fått hjelp. Du kunne fått hjelp. Ikke sant? Innen de skolen. Det hadde blitt mer tilrettelagt. Fått ekspertise inn. Og sånn at hun... Dette hadde blitt kartlagt, tenker jeg. Det er den ene tingen. Og så er det veldig mye annet jeg ville også gjort annerledes. Men det er den ene tingen i hvert fall. Jeg tenker at det du sier der er superviktig. Du skulle ikke vært redd for det. Å gå inn og så få det ordentlig kartlagt. Mm. Det synes jeg er et veldig godt eksempel og godt råd til andre foreldre. Det er veldig interessant det du sa om at så lenge barnet er glad og har det fint, så vil man ikke ha noe diagnose på det, som om barnet må være lei seg, trist og, la oss kalle det vonde ordet, sykelig for å få en diagnose. Det går jo fint an å ha en diagnose og være verdens lykkeligste menneske. Så, ofte så går det litt hånd i hånd. Ja. At du får det bedre når du vet hva det er du strever med, eller dine utfordringer. Det er jo egentlig bare en kilde til informasjon, kunnskap, tilrettelegging. Og det er jo, eller jeg er i hvert fall til gode å høre noen ikke ville utredes for allergi, for eksempel. Men tenk hvis ikke du hadde fått det påvist. Det hadde vært tunge vårmåneder. Ja, hadde gledet meg litt mer til juni, for jeg hadde glemt det hvert år. Ja, jo. Men det er jo hele poenget med å få en diagnose,
er jo bare for å kunne få litt hjelp. Ja, ja. Absolutt. Men jeg vil høre litt om den hjelpen som hjalp i hverdagen som forelder. Var det noen sånne her enkle grep du tok? Svaret er nei. Nei. Nei, det var ingen enkle grep, og jeg må si at der og da så kjennes det bare veldig, veldig kaotisk. Jeg kjente meg veldig motløs, rådløs. Jeg kjente ingen andre som hadde barn som ikke gikk på skolen. De fleste i vår omgangskrets, da så det ut som, ikke sant, fra mitt ståsted, at alt gikk på skinner for de andre. Så nei, jeg hadde ingen quick fix, og det var ingen... men det jeg tror nå i ettertid, at jeg kanskje gjorde riktig, det var jo det som vi har snakket, som Sofie nevnte også i sted, at jeg ikke ga opp, og at jeg tillot... at jeg viste følelses... registret mitt, og så var ekte på det. At jeg faktisk sa til Sofie, nå blir jeg engstelig, jeg blir redd nå, hva kan vi gjøre? At ikke jeg liksom prøvde å pakke det inn. Jeg tror at vi var den ene morgenen, så lukka jeg med ting, eller jeg prøvde å trygle. En annen morgen så ble det en heftig diskusjon. Og det var ikke sånn at jeg bare sto der og var snill og søt i døra. Absolutt ikke. Jeg kunne også føle på dette med, nå må du ta det sammen, og nå må du ikke. Dette går, altså jeg ble kjemperedd. Veldig redd. Og jeg viste det til Sofie. Sånn at det endte jo med flere morgener som vi har sett tilbake på og husker, hvor vi begge to satt med huet inn mot badekarkanten og gråt. Så det var... Men når alt kommer til alt, så tror jeg rett og slett at jeg var med henne i det. Jeg lot henne ikke være i det alene. Jeg tok henne på alvor. Det var ikke sånn at jeg tenkte at, nei, nå... Hun får jo bare ligge der, da. Eller, tenkte du aldri det? Nei. Nei. Nei, jeg gjorde ikke det. Hver eneste morgen så våkna jeg med et håp om at i dag skal vi få det til. I dag skal vi fortsette. I dag skal hun gå på skolen. Selv om det hadde vært 3 dager siden ikke hun hadde ikke vært på skolen de 3 forrige dagene. Det gikk sånn lang tid, over lang tid, så gikk det sånn at jeg tenkte det hver eneste morgen. Og så var jo skuffelsen da stor. Hver gang det ikke gikk. Men det skal sies at når det gikk over, når jeg begynte å se at toget var kjørt, det semesteret på siste semester på første videregående, så kastet jeg inn håndkle. Så forstod jeg at nå kan vi ikke fortsette sånn. Så nå må jeg finne en annen måte å jeg må gjøre noe drastisk her. Så da bestemte jeg. Plutselig så var det bare en sånn Donald Duck-lyspære på hodet mitt, og så tenkte jeg bare, nei, vi gjør det sånn. Jeg husker jeg løp opp til Sofie, det var en vår da, altså det var jo tidlig vår. Og så sto jeg inn på rommet hennes, hvor det dratt ned rullegardinet, sånn som hun pleide. Alt var bare mørkt og trist der inne. Og jeg tok opp rullegardinet smukk, og så sa jeg, jeg har funnet en løsning. Ja, hva er det? Du slutter på skolen, sa jeg til henne. Slutter? Du ble redd, og tenkte, nå har mamma gitt meg opp. Men sa jeg, nei, jeg har ikke gitt deg opp. Men vi starter på nytt til høsten. For dette går ikke. Nå har det vært hver eneste morgen. Det viktigste nå er at du skal bli glad igjen. Men skole skal du gå på. Men vi begynner på nytt til neste år. Da har du med nye blanke ark. Men nå kan vi ikke ha det sånn mer. Så nå drar vi... Jeg hadde ikke god råd, bildkunstner. Så vi kjøpte en tur til Bulgaria. Og sa det, nå kan du glede deg til det. For da var hun så deprimert og så langt nede. Nå må vi bare ha noe å glede oss til. Og det var det vi hadde råd til. Så da ble det en tur til, og det skjedde noe der. En sånn, du fikk en pause. En pause ifra, jeg fikk en pause. Ja, fordi det må ha vært en enorm påkjenning for deg, og skulle da streve med dette samtidig som du skal ha et normalt liv. Hvordan holdt du deg svevende, eller liksom flytende, er kanskje et bedre begrep. Jeg tror ikke jeg holdt meg så veldig flytende, egentlig. Nei. Jeg ser tilbake på det som et utrolig, veldig stress. Og jeg kjente på en sånn
du sto jo en, altså, kroppen din er i liksom sånn konstant beredskapsmodus, fordi du er redd da. Jeg var redd. Jeg var redd også. Når du gikk ned i de dypeste dalene, så var jeg ordentlig redd. Hva var du redd for? Jeg var redd for så mye. Jeg var redd for at hva er det som skjer med barnet mitt? Hun forandrer seg så. Disse er jo så syk at blir hun et barn som må leve ut og inn av psykiatrien. Alle disse, jeg så for meg mange scenarier i forhold til at jeg vil jo at barnet mitt skal være glad og ha det fint. Og jeg er også livredd i forhold til at hvis ikke hun får fullført skolegang, hva blir det til da? Det er veldig mange sånne, det er mye redsel. Har du noen råd til deg selv da, når du ser tilbake? Mm. Ting du ville gjort annerledes? Mm. Absolutt. Ja. Den ene tingen er at jeg opplevde mine egne, altså dette med å ikke, jeg drev ikke å snakke til andre enn de aller nærmeste om situasjonen vår. Fordi at jeg var redd for å utlevere Sofie, jeg var redd for å være illojal. Og når jeg tenker på det i dag, så tenker jeg at det er jo helt feil. For det er jo bare å bekrefte Sofies skam. Og jeg tenker at jeg burde snakke mer med folk om det. Jeg burde snakke mer åpent. Og jeg burde sagt til Sofie, dette skal vi snakke om. Som om du hadde hatt en annen, lå hjemme med kikhoste. Altså, dette er ikke noe vi skal skamme oss over, dette er noe vi kan snakke om. Og jeg ville insistert mer, for det var en forferdelig lang og kronglete vei å få hjelp, det må jeg bare si. Jeg skulle ønske at jeg var mer den som ikke bare sa nei, nei da. Men at jeg hadde banket hardere på den døra, at stemmen min hadde vært høyere, for det er meg som kjenner barnet mitt best. Og jeg skulle også ønske at jeg hadde tatt min egen, altså mitt eget sinnstilstand og syke på alvor. For det er utrolig stressende, og det er veldig krevende situasjon å stå i. Jeg skulle ha oppsøkt hjelp. Mm. Jeg skulle ha oppsøkt profesjonell hjelp. Jeg skulle ha fått hjelp hos en psykolog eller en lignende, for å få hjelp til å stå i situasjonen. Du må ha konsekvenser for arbeidshverdagen. Og jeg sitter igjen litt her med, liksom, hva slags rettigheter har man som kanskje både foreldre og elev? Alle elever har jo rett til tilpasset opplæring, så den er jo grei. Men så er jo spørsmålet hvordan. Og det beste, den beste tilretteleggingen skjer jo som regel i samråd med foreldre. Og så er det jo viktig med en tidlig innsats og ikke sant, forebygging og alt dette. Men ja, alle elever har jo rett til tilpasset opplæring. Så har man jo rett til å få psykisk helsehjelp hvis du trenger det. Det har jo alle i Norge, heldigvis. Men foreldre som da sliter med dette her og trenger psykisk helsehjelp, hvor skal de henvende seg? Som regel gjennom fastlegen. Mm-hmm. Ja. Og så, alt starter hos fastlegen. Ja, akkurat det, med å få en henvisning. Ja. Men veldig godt tips det også. Jeg tror at min opplevelse av den verden jeg ser, som er mange av disse sakene, så er det nok heller at vi som foreldre tøffer oss litt for lenge. Står litt for lenge. Mm. Og så tenker jeg at skolen også har en vei å gå. Det er store endringer. Og det du sa i forhold til forebygging, jeg har bare lyst til å si konkret. Altså det å skape en sånn miljø på skolen, det er flere og flere som ser at dette her må opp på foreldremøte i første klasse. Mm. Så si, ikke sant, så beskriver din situasjon hjemme, og så si hvis dere lurer, så ta kontakt. Vi vil gjerne være med. Vi vil at ungen skal ha det greit om morgenen. For i veldig mange av disse sakene så har det vært en sånn usynlig, uregistrert jobb som ikke blir sett, ikke sant? Og nå er ungen vekke. Men, ja, men faktisk alt har det vært ganske vanskelig det siste året. Mm. At den type ting blir mer igjen et samarbeidsprosjekt. Og så tenker jeg at jeg kan si at det er en ny bestemmelse nå som heter samarbeidsbestemmelsene. Min prøver jo stadig å lage nye regler som skal hjelpe litt, men den retten til at det er faktisk systemet som skal samarbeide.
Det heter samarbeidsbestemmelsen, som kom just nå 2 år siden. Systemet skal samarbeide med hva? Ja, om denne type problematikk, altså sammensatte problemer, som dette er et veldig godt eksempel på. Det er jo faktisk det viktigste. Ja. At det er en samordning, fordi at det som er vanskelig når du strever psykisk, er jo ofte at du må vente før du får hjelp. Og du har jo ikke råd til å vente på den hjelpen, fordi når fraværet begynner, så begynner det toget å gå. Og du har jo ikke tid til å miste den verdifulle undervisningen. Så det er et sånt paradoks der, at eller moralen er ikke bli syk, fordi da går du jo glipp av den skoletiden. Og det skal jo ikke så mye til før du opplever at du faller litt utenfor. Hvis du, ikke sant, mister undervisning og mister vurderinger, og ja, så er det noe med at hvis du skal stå og vente i flere uker i kø da, for å få hjelp, så ja. Da blir det for sent. Da blir det for sent, da. Ja. Selv om det høres jo veldig brutalt ut, men sånn er det jo. Det oppleves jo som veldig brutalt for den det gjelder. Absolutt. Du har jo jobbet med dette her i mange år nå. Er det noe du ser på som er en slags løsning for de aller fleste? Har dere en, om ikke fasit, noe som går igjen, som kan hjelpe veldig mange? Det vi ser i mange saker er at det som blir på en måte utslagsgivende, er det du kan kalle en hovedstøttespiller. En eller annen utenfor hjemmet som fungerer sammen på lag med både hjemmet og systemet. Ja. En fra PPT, eller en fra BUP, eller en fra familietjenesten, eller barnevern, eller til og med en annen rolle, men i samfunnet da. Min hovedstøttespiller heter Bjørn-Erik Moen. Han er lærer og jobber på Nesodden videregående. Han gikk den ekstra mila og litt til for at jeg skulle ha det så bra på skolen som mulig. Og akkurat som Daniel sier, så han satt opp korte, realistiske mål som gjorde at jeg fikk mestringsfølelse. Han tok på seg rollen som min forsvarer, fordi det var ikke alle lærerne som jeg opplevde ikke at de forsto situasjonen min, eller ønsket å forstå heller, for den saks skyld. Kanskje ikke hadde kapasitet til å gå inn i det? Nei, altså jeg vet jo at veldig mange lærere står jo i en daglig spagat, og skulle ønske at de kunne ha doble døgn for å rekke over alt. Men det var nok ikke bare det. Det var ikke bare mangel på kapasitet. Det var nok også en del holdninger og fordommer. Blant annet så var det veldig provoserende at, eller noen synes det var provoserende at jeg strevde med å komme meg på skolen, men elevrådsleder det skulle jeg jo være. Og at det var litt sånn, ja, men de oppfattet det som en sånn uvilje, eller litt sånn, å ja, men du, nå velger du bare å gjøre det du har lyst til. Du kan ikke bare velge å vrake i skolen, du kan ikke komme og gå som du vil, liksom. Mens Bjørn-Erik heiet på det, han så jo helt annerledes på det. Han så jo at, ja, men så bra at du har noe som motiverer deg til å komme på skolen. Dette er noe vi må fremelske og heie på. Så han ble jo på en måte, ja, litt sånn min forsvarer. Og det viktigste Bjørn-Erik gjorde, og som jeg vet at han fortsatt gjør, det er å være på elevens lag og ta eleven på alvor. Og jeg opplevde at han trodde på det jeg sa. Og så var han interessert i å høre hvordan jeg hadde det. Og satte seg inn i min situasjon også. Nå fikk jo jeg påvist Tourette's veldig sent, men når jeg endelig fikk påvist diagnosen, så var han veldig interessert i å lære om diagnosen og lese om det. Så ja, nei, Bjørn-Erik er en sånn, jeg har lyst til å kalle han superlærer, men, og det er han jo. Men han sier jo selv at det var ikke noe magi det han gjorde, liksom. Men at når vi endelig, eller når jeg fikk disse når jeg fikk mestringsfølelse og fikk gjort disse delmålene, så var jo det en magisk følelse. Men at det var ikke noe liksom, det var jo ikke noe hokus pokus. Det er ikke sånn at og hvis du skal være en lærer som utgjør en forskjell, da må du, da har du ikke noe fritid. Det må jo være deilig å vite da, for folk der, at det er ikke noe hokus pokus. Du skal være heldig å treffe riktig person, gjerne. Det er klart. Og du må stole på systemet alt sammen, men det er små steg som skal til. Ja. Ja. Og jeg tenker bare at det som er så fantastisk med Bjørn-Erik, som jeg så,
Det er rett og slett at han trodde på det Sofie sa. For det som er med plager som ikke syns på utsiden av kroppen, det er veldig fort at det blir gjenstand for mistenksomhet. At man mistror og tenker at nei, det kan ikke være skil. Og at lærere også, jeg kunne kjenne på det selv. Jeg tok meg i det selv på å tenke at nå må du ta det sammen. Mens den lille nøkkelen som jeg tenker at blant annet som Bjørn Erik hadde, det var den rett og slett i større grad enn meg selv, faktisk. Og vi prater jo masse sammen, så han er jo nå en familievenn. Mm. Men han tok alt det Sofie sa på ramme alvor, og han sier selv, hvorfor skulle jeg ikke det? Mm. Det var ikke noe han bare gjorde det. Det var ekte. Og det var vel det du følte. Mm. Og det er den der, i stedet for den der mistenksomheten og den som du møter, og det er veldig vondt når du har det i... Mm. Ja, så ja. Ja, det er jo bare stein til byrden hvis du også blir mistenkeliggjort. Da blir det en sånn... Så må du forklare og forklare og forklare. En dobbel belastning. Og det, så et godt tips til både foreldre og lærere og alle som jobber med dette. Sånn avslutningsvis, kan dere si en ting til de foreldrene som sitter der ute og sliter med dette her nå? Nei, jeg synes det har vært så mye bra som har kommet frem her, men det å altså, ikke gi seg, men samtidig involvere andre, og at vi alle innser at dette her er et samfunnsproblem. Så tenker jeg å holde trua, altså. Fordi at vi sitter her og snakker om en... Det var jo en skikkelig krise i mange år. Og så sitter vi med en lærer. Ikke sant? Sånn at... Vi ser jo at det veldig ofte går bra. Jeg er enig i at det er viktig å fokusere på at dette er et samfunnsproblem eller en utfordring som vi skal løse sammen. Ja. Og jeg har møtt mange foreldre som sier typisk at før i tida så gjorde de unge opprør. Hvor blir det opprøret? Og jeg tenker at det økende skolefraværet egentlig er et opprør. Det er en veldig stille protest. Fordi vi er nødt til å se det økende skolefraværet i sammenheng med samfunnet for øvrig. Og at, ok, dette er et samfunnsproblem, ergo må vi fikse det sammen. Noe av problemet, tenker jeg, er jo at alt for mange unge internaliserer det. Altså, de tar det innover, heller enn å rette det utover. Så akkurat nå er det jo veldig mange som ligger der hjemme alene. Men så, klisjé å si, de er ikke alene, og det er jo det fraværet et eksempel på. Så jeg tror bare vi må snakke mer om det. Det finnes jo ikke et eget fraværsregister, for eksempel. Og det også er jo, det tenker jeg er symptomatisk. Det er noe med at vi må se det for å tro det. Så jeg er enig i at vi må fikse det her sammen som et samfunn. Og så skjer det mye på dette feltet. Og så selvfølgelig litt for sent, men nå er det på gang at vi får et fraværsregister endelig. Liksom det der noe som blir hengende bak. Jeg tenker det er noe trøst i. Jeg synes jo det er fantastisk å jobbe med barn og unge, for de har en sånn tendens til, også, litt som et lite lam, altså, som har et eller annet skjedd, og det ligger og fortumler i grasset, og så ligger denne flokken der borte, og så liksom du får hjulpet den opp, og så springer den, og så tar igjen flokken, og så er det liksom bare... rett inni og en del av det. Og det er opplevd gang på gang, altså. Det har liksom sett helt svart ut i kjempelang tid, og så helt vilt fort, altså noen måneder, så er de liksom inne i flokken igjen. Og det gjør alt verre. Tusen takk for at dere var her for å snakke om ufrivillig skolefravær, Daniel, Sofie og Ellen. Lurer du der hjemme mer på ting rundt ufrivillig skolefravær, så kan du gå inn på foreldrehverdag.no.